Usynlig speil av Wissam al-Badani, også gjendiktet til norsk av Wissam. Hun ser seg i speilet med et undersøkende blikk. Børster håret sitt på måfå. Så lenge krigen har pågått, har det vært sånn. Bryr den seg ikke om bildene. تنظر للمرآة في تفحص، ترتب شعرها بدون اكتراس. طالما كانت الحرب كذلك لا تكترس بالصور. Hvem vil fortelle historien vår? Spør det døde barnet i fryseren på likhuset. Krigen svarer ikke. Hun, han, de, hvilket kjønn har krigen? من يروي لنا القصة؟ يسأل الطفل ميت من ثلاجة الموتى. لا تجيبه الحرب، هي، هو، هم. ما جنس الحرب؟ Kvinnen som forbereder middag til sine døde barn, svarer. Krigen har ikke kjønn eller religion. تقول السيدة التي تعد العشاء لأطفالها الموتى: الحرب لا جنس لها ولدي. Thank you.
missiler, signert av fremtidige leiemordere, faller som tunge regndråper. De vanner ikke jordene, eller holder liv i noen. صواريخ موقعة من قتلة مستقبليين تنهمر كالمطر. لا تسقي الزرع ولا تبقي على أحد. Ta meg med deg, roper et barn og følger etter farens døde kropp. Den døde faren er bekymret. Gravplassen er altfor mørk for et så lite barn. خذني معا، يصرخ طفل يلاحق جثة والد. يشعر الوالد الميت بالقلق. المقبرة معدمة جدا لطفل في عمره. Dommeren står ved veien og teller likene. 1000, 2000, 3000. Hvem bryr seg? De er dyr som vi mater krigen med. يقف الحكم على جانب الطريق، يحصي الجثث. 1000، 2000، 3000. من يكترس؟ إنهم بضع حيوانات نغذي الحرب بهم. En kvinne løfter hodet opp av kisten. Hun vil fortelle barnebarnet hva som har skjedd. Men stemmen hennes når aldri fram. ترفع امرأة رأسها من التابوت لتروي لحفيدها ما حدث، لكن صوتها أبدا لا يصل. Krigen styrer fjernkontrollen. Den hever volumet til noen stemmer og demper andres. Husene gråter et stille farvel for sine falne. أجلس الحرب على جهاز الصوت. ترفع أصواتا وتسكت أصوات.
وتبكي البيوت صامتة وهي تودع سكانها وجدرانها. Jeg tar mer sovemedisin. Sover mye for din. I drømmene er jeg en helt som skriker krigen i ansiktet. Men stemmen min er ikke skarp. Bare trist. Barnslig. Dempet. Som hver gang jeg spør hvorfor verden hater oss, hvorfor den ikke ser oss, spørsmålene når aldri fram. De blir spist av en umettelig stillhet. أتناول مزيدا من الدواء المنوم. أنام كثيرا هذه الأيام. في نومي أرسمني بطلا، أبارز الحرب بصراخي، لكن صوتي في النهاية لم يكن مدببا. كان طفوليا حزينا يشبهني في كل مرة سألت لماذا يكرهنا العالم؟ لماذا لا يرانا العالم؟ ولم يصل السؤال لأحد.